Frokosten i dag er rundstykke med serranoskinke og brie som vi har tatt i toastgjerne. Og det er utrolig godt, og det er min nye favoritttoast. God morgen. Nå har jeg pakket ned alt jeg trenger til etterpå, til både mat og kake. Jeg har pakket, det pakket jeg gjorde i går. Så det er klart til å ha med, jeg må bare legge opp noen dusjting, men det må jeg bruke først. Så jeg skal nå gå i dusjen, og begynne å gjøre meg i stand. Cirka 3 kvarter til jeg tenker at jeg bør begynne å kjøre, for jeg har en del jeg skal gjøre der hjemme før han kommer hjem. I don't know. Jeg har også et kort som ligger der hjemme, for jeg la det der for jeg ikke skulle glemme det, som jeg må huske å skrive på. Ja, så da hopper vi i dusjen, som vi sier. Pia har lagt seg til på sofaen, og skal ikke gjøre stort sett mye i dag. Mamma kommer på middag. Mamma kommer på middag, men annet enn det så skal dere gjøre mye i dag. Da begynner avslapningssøndagen min. Guro har dratt for å være hos det når han kom hjem fra ferie. Jeg skal nå sette meg ned og se på en film som jeg har hatt lyst til å se på dritlenge. Men jeg har liksom ikke fått rota meg, eller ikke rota meg til å se den, for jeg har hatt kjempelyst til å se den. Men jeg vet også det at jeg må være alene for å se den, for at jeg kommer til å spole litt. For at jeg tror han kommer til å bli ganske intens innimellom. Og det er den her, 13 Hours, med John Krasinski. Jeg elsker han fra han spilte The Office. Altså, hvis du er på jakt etter en god komiserie, så sjekk ut The Office hvis ikke dere har gjort alt. Mest sannsynlig så har dere gjort alt. Jeg var sånn dritsein til å se på den serien, og bare falt pladask mye på grunn av John Krasinski. Jeg klarer aldri å si navnet han selv ut. Skal vi se? Vi skal dobbeltsjekke. John Krasinski, ja. Han spilte Jim i den serien, og jeg bare forelsket meg i Jim og serien, og bare syntes han var faktisk veldig, veldig morsom. Han har nå spilt i en veldig dramatisk film som er basert på en sann historie, og jeg har hatt veldig lyst til å se filmen, og så har jeg kjøpt meg filmen, men nå har den ligget her ganske lenge uten at jeg har sett den. Fordi at, som sagt, jeg må være alene for at jeg skal spole litt og sånne ting. Jeg har pustet når det gjelder film. Så nå skal jeg sette meg tilbake og slappe av. Mamma kommer på middag om 4 timer, så jeg rekker å se på en film før det. Så da skal jeg kose meg litt, eller slappe av. Jeg fikk ikke sove i går fordi at jeg hadde sånn restless leg-ting. Fordi at jeg var så sliten i beina på grunn av det var så mye å gjøre på jobb. Så jeg sovna ikke før 3, for beinet mitt ville ikke roe seg ned, og da fikk jeg ikke sove. Så jeg er litt trøtt, så det kan hende jeg sovner litt på sofaen nå. Så jeg får sette på klokka på telefonen min til han ringer. Sånn at ikke jeg liksom forsover meg til at mamma skal komme, forsover meg til at mamma skal komme klokka 5. Jeg er en sånn cirka 30 minutter inn i filmen, og hjertet mitt dunker så sykt fort, og ting har ikke begynt å skje enda engang. Jeg merker for at nå er det rett før et eller annet skjer, det merker jeg, for at det er noe sånn der, alle snakker med familiene sine og sånt, da vet man at noe skjer snart. Men hjertet mitt dunker så sykt fort, det her er virkelig ikke film for meg, det er sånn, jeg får jo helt, jeg skjelver, så det skal bli morsomt å se hvordan jeg blir når ting faktisk begynner å skje. Imponerende bra så langt, det er det, men jeg regner jo med at når ting begynner å skje, at det er da det virkelig kommer til å vise seg hva disse skuespillerne er laget av. Jeg skal ta et par minutter nå, bare puste litt rolig og få hjertet mitt til å stoppe å slå, eller ikke stoppe å slå, men roe seg ned litt, og så får vi begynne på det jeg tror er den verste delen av filmen. Filmen varer i 2 timer og 19 minutter, jeg vet ikke hvordan jeg skal holde ut så lenge engang. I have a bad feeling about this. Kroger.
besøk av mamma i dag. Vi så på en Disney-film. Det her er Taran og den sorte gryte, eller på engelsk heter den The Black Cauldron. Jeg kjøpte den her, for jeg kjøpte noen Disney-filmer på sånn tilbud-greier på cdon.com for litt siden. Men jeg hadde ikke hørt om den før, og mamma... Hvorfor vi så på den var fordi jeg ba mamma om å velge en Disney-film, og hun hadde ikke hørt om den hun heller. Så hun ble litt sånn, just nå, hva er det her for noe? Og det er litt sånn rart, fordi at den kom i 1985. Woohoo, året jeg ble født! Men... Det var en helt annerledes Disney-film enn det du på en måte forbinder med Disney-klassikerne. Altså, den her var sånn ordentlig mørk og skummel, og for det første, hovedkarakteren datt, eller han ble slått over enden av en drage, men i hvert fall han datt, og så du det at han blødde ut av munnviken. Når er det du noen gang har sett en Disney-figur blø på den måten? Fordi at de datt, liksom. Altså, det var sånn der, både jeg og mamma bare, så du blod, eller? Og det var liksom sånn der, folk som ble liksom, huden ble revet av dem og sånn. Altså, det var sånn skikkelig merkelig, for både jeg og mamma bare satt her og bare, hva er det her for noe, liksom? For at, ikke det at vi syntes det var upassende eller noe sånt, for jeg syntes faktisk filmen var fin. Eller bra, da, er vel kanskje ordet å si. Men det var en sånn rar greie med at det var så annerledes enn det vi på en måte forbinder med Disney ellers. Pluss at vi kan jo ikke akkurat si at, ok, greit, den her kom i 1985, men Disney-filmene etter det igjen også er jo veldig mye annerledes enn det vi har sittet og sett på i dag, så jeg vet ikke om de på en måte ga ut den, fant ut at, oi, det her er litt mørkt og litt for skummelt, kanskje, så de forandret på ting igjen. Pluss at alle snakket britisk, så jeg vet ikke helt hva det er for noe med den her, men den er sånn merket med det merket. Det er nummer 25 av klassikerne. Så jeg vet ikke hva dette her liksom... Nei, som sagt, jeg og mamma hadde jo aldri hørt om filmen, så da vet jeg liksom ikke. Men det var en litt annerledes Disney-film, det var det. Nå prøver jeg å finne ut om jeg skal lage meg noe kveldsmat. Jeg spiste ikke så veldig mye når mamma var her. Litt fordi at jeg har ikke matlyst i dag, så jeg lurer egentlig bare på om jeg skal lage meg en toast nå til kveldsmat også. Bare sånn for at jeg skal få i meg noe mat. Bestefar skal kjøre meg til siste startkurs i morgen. Holy crap! Siste startkurset, er det mulig? Jeg skjønner ikke helt hvor disse mandagene har blitt da. Men... Det er siste gangen i morgen, så da er vi ferdig med den delen av vektreisa også. Etter startkurs i morgen så kommer jeg da også til å lage en ny video en eller annen gang denne uka her, regner jeg med. Så ja, siste startkurs. Jeg kjøpte meg nye tøfler på Rusta i Sverige i går. Og det er så utrolig deilig. Dette kommer til å liksom bli min faste ting i vinter. For den var så deilig å gå med. De klemmer liksom ikke... Sånne sokketøfler synes jeg har dem å bli veldig stramme i strikken. Men de her var perfekte. Det var Mari som plukket ut fargen, for de hadde litt forskjellige varianter der. Men Mari synes de her var finest. Så kjøpte jeg selvfølgelig dem. Men jeg... Åh, deilig, deilig! Da ser jeg natta. Opp veldig tidlig for startkurs i morgen, så det er på tide å gå og legge seg. Vi ses i morgen, og så får dere ha en flott dag. Natta!